vitenskapelig bevis i 1976. Inn i skapet, låser igjen. Pass på da. Husk på det lenge nok til at du får gått bort og kjent. Og kjent på hva gjør det i meg. For da kan jeg legge bort alt det jeg tror på, og så kan jeg være det. Og så gjør jeg sånn med alt jeg møter. Derfor er det alvor i vår lek i dapodumpodum. Herlig, yeah! Så man blir faktisk enda litt gladere av den rå kakaoen. Han har lyst på en øl, det ikke så veldig lurt, det bedre med vin, ikke sant? Han har lyst på et eller annet og greier, og så sier jeg det. Hallo der. Ja, ta det. Kjærlighetskraften trenger ikke nødvendigvis å se snill og forsiktig ut. Den kan også være ganske tilsynelatende hard og brutal og ganske tøff og rett på, men at det er likevel kjærlighet. Nå driver vi og refererer deg. Nå gjentar jeg det du sier her. Så fint. Det er jo jeg vil ha, ikke sant? And I got a song to sing all over this land. It's the hammer of justice. It's the bell of freedom. It's the song of love between my brothers and my sisters. Oh.